fått en utrolig flott gave. Båten skal nemlig døpes, akkurat som en ekte Trøndelagsbåt skal døpes. Er det splitt for gale å kaste ut så øl? Litt frosne fingre. Oi! Hey! Skal vi se. I denne spesielle anledningen så har vi via venner i vikinglandsbyen i Gudvangen fått tale på norrønt fra ingen ringere enn Vardruna sin vokalist og komponist Einar Selvik. Så må hans ord, så vil jeg nå døpe denne flotte båten. Og gratulerer, Amanda. Som tante, så er jeg kjempeimponert og kjempestolt over hva du har klart og du har jobbet på. Og veldig mange som støtter det. Sånn. Ja, hei. Du har stått på og jobbet hele vinteren. Og ja, alle er veldig kryer deg. Ver oskum desu fløy, arnadar og heila, alder og evig. Og ha min ja guda og godra vetta fylja ver i før. Woo!